Sedan 1995 hade blitt arrangert Alberit. Fra Roalden, 1230 meter over havet, ned til sentrum av stranda, går den 6200 meter lange løypa. Den tek det fra Snaufjellet, gjennom skogen, bebyggelsen, gatene og til målpassering ved Storfjord Kulturhus. Lørdagen i vinterferien er det alltid folkefest. Publikum samler seg langs hele løypa og lager liv og røre i sentrum av stranda. Fra fjell til fjord. Alperytte kan bare arrangeres på stranda.